Hjertelig velkommen til andre runde i cupen, oppgjør mellom Fløy og Jerv. Dagens dommer for Veielse. Og kampen er i gang. Skal vi se da, frispark i meget god posisjon. Går for et skudd i kassa fra Nygård! Mafi med innlegget. Furtado på den! Andre omgang er i gang. Ser etter Fandi som header ned. Så misser Hove med den klareringen. Pibe. Campos! Hjørnespark. Helt mot bak bakerste. Campos med en kjempeheading! Å, for en scoring! Holt. Mot bakerste. Nygård på den! Ja, det er ordentlig god mulighet for målskårer Nygård. Vikne. Innlegget. Knesovic ut og misser! For en gangs skyld så er keeper ute og misser, og så får de da denne muligheten. Og med det så er det faktisk slutt. Ser vi Rikstad igjen. Rikstad med skuddet! Åh, det er nære på! Og da er det hjørnespark. Furtado skal meie det. Piske den inn i feltet. Headingen! Det er en stor sjanse for Fandi. Skuddet i muren, i mål! Har du sett på maken? Han gjør det igjen, Nygård! Han gjør det igjen! Innlegget inn mot Nordheim, og det er en kjempesjanse! Andre ekstraomgang er i hvert fall i gang. Fandi kan skyte og gjør også det, og det er et kjempeskudd! Iksan Fandi trekker fram det laget han trenger når de trenger det som mest! Stusser den langt fram for Nygård. Sandberg tar med seg Olsvold. Risikabelt utspill! Soli kommer seg forbi, så vidt det her. Og dette er situasjonen! Å, for en redning av Knesovic! Og så sitter ballen i mål, og er offside! Se, Nygård sliter med strekk på baksida, lår og alt mulig, det Sandberg slår inn. Knuser til i lufta, og så er det Nordheim. Ah, sikkerheten selv! Spørsmålet er, klarer han å sette denne forbi Ante Knesovic? Ah, det gjør han! Det gjør han! Sikkert og visst! Så måtte det selvfølgelig en austegg til for å bryte den. Ah, han setter den, Holt! Spørsmålet er, har han nervene på plass? I duell med Knesovic. Ja, så setter han i stolpen! Kan sende Fløy foran med 3-1 her nå. Og han gjør det! Furtado bruker tid på å finne modus. Og så redder Knesovic! Og det er en kjemperedning! Dommeren har blåst. Det er sekunder om å gjøre. Og han gjør det! Han gjør det! Han sender Fløy videre til neste runde i Norges mesterskap i fotball! Cupbomba har detonert! Og det er Fløy som sender høyt flyvende Jerv hodestups ut av Norges mesterskap i fotball! Dommeren har blåst. Det er sekunder om å gjøre. Og han gjør det! Han gjør det! Han sender Fløy videre til neste runde i Norges mesterskap i fotball! Cupbomba har detonert! Og det er Fløy som sender høyt flyvende Jerv hodestups ut av Norges mesterskap i fotball!